Tom, i morgen så skal I møde Olympique Lyon i den sidste kamp inden Superliga start. Hvad skal I bruge den kamp til? Nej, det bliver jo en sidste test for for Superligaen starter, så det bliver gode 90 minutter for for oss. Vi møter et veldig sterkt hold, og vi må ja, vi får sett på nivået og kjent på nivået og se om vi er klar til den viktige kamp på søndag. Som du sier, er Lyon et sterkt hold med store europeiske tradisjoner. Hva får du ut av å møte et hold som Lyon på det her tidspunkt? Ja, man får jo øvet mot de beste. Se hvor nivået ligger og hva vi må kanskje øve mer på hva som er bra, så vi å trene mot lag som kommer fra gode ligaer, det er alltid veldig bra, så det tror jeg alle spillerne her setter veldig pris på. Du er en av de nye på holdet. Hvordan går det med å finne seg til rette på holdet og i det taktiske? Nei, å komme inn i gruppen her har ikke vært noe problem. Det er en utrolig fin atmosfære i klubben her, så i forhold til det taktiske, så er det alltid litt å jobbe med. Som du sier, jeg er ny spiller, så forsøker å sette meg inn i ja, FCKs måte å spille fotball på. Og det kjenner jeg at det begynner å komme mer og mer, så jeg håper at det sitter ganske snart. Takk. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.